platedebutant i høst. Kom med plata neste uke. Hva slags musikkformer føler du deg mest hjemme i? Nei, det er mest rock og vise og ballader og sånn. På LP-en så er det mest rock og vise. Eller rock og ballader på nordnorsk. Er det det du vil synge for oss i kveld også? Ja, det her er... Det er ikke noe stort fra LP-en. Det er en låt som vi spiller i Jonas Stienar Band som heter Ikke noe i kveld. Og det er en rolig ballade. Nå når du har lagt en LP-plata bak deg, hva slags planer arbeider du videre med? Nei, jeg skal på turné nå med DC9 som spiller på LP-en min. DC9 er et band da. Og vi skal på turné nå i Nord-Norge i oktober da. Og så skal vi turnere senere med Jonas Stienar Band da i november og desember. Hvem du har med deg her nå? Her har vi Trond på bass, og så har vi Steinar som synger og spiller gitar, og Inge som spiller piano og synthesizer. Ja vel, da skal dere bare sette i gang. Du vet ikke om meg. Jeg ser øynene dine.